Koran, muslimene deres, og spytter og gjør obscene bevegelser mot en eks-muslim. Men onde Mohammed befaler disse kirkes og sindige muslimene i å ta livet av en eks-muslim. Dette er islam. Dette er islam. Det er dette dere har importert i Gjøvik. Tro og håp og kjærlighet, det hjelper ingenting. Når sier du islam? Når de gode muslimene vil drepe dere, da hjelper det ikke å ha et godt hjerte. Det hjelper ingenting. De er ute etter å okkupere landet deres. Der hadde vi en gæren jøviking også som støtter. Han har gått i skole hos de gode muslimene og lært å oppføre seg. Det er spennende tider vi lever i. Det er spennende tider vi lever i, når vi ser på Gjøvik hvordan muslimene kan hjernevaske et norsk folk til å oppføre seg på den måten her, og arbeide for sin egen undergang. Når vi ser disse unge muslimene står og oppfører seg som Muhammed befaler, og likevel så står dere så mye i bivåpen. Her har vi en liten gittring av en nordmann nå, som står. Det er strålende. Spytter. Spytter på en flyktning. Her har vi en ekte flyktning. En mann som er rømt ifra det onde Shia-regimet i Iran. En mann som vet hva islam er. Og han spytter dere på. Dere hatefulle. Der har vi. Her har vi eggsoldata. Vi har eggsoldata med rikorten. Det er mannen som har organisert denne dyrheten her. Eggsen, han er en god muslim. Eggsen, han har vært i Mekka. Eggsen, han kofferer med fingeren. Det finnes bare én gud. En gud. Med Kaban, med avgiftsvirkninger til Oslo. At han er deres venn. Han ler seg fillet av dere. For en uke siden, da sto vi ved Stortinget. Der kom det en børling islamister fra Shia-sekten. Vi onde skyer.